Nå det endelig blitt desember, og kvelden mørkere enn før. Fra 1 til 24 teller vi ned, og gleder oss sammen til det som skal skje. Så bli med meg disse dagene i desember, når jeg åpner en dag i min julekalender. Nå må du våkne, sier pappa. Har du sovet godt? Jeg har det. Jeg drømte om julenissen, og at vi feiret jul sammen med han. Det var kjempegøy. Hva spiste vi da? Spør pappa. Torsk, så klart. Juletorsk. Vi står opp. Mamma sitter i stuen, og gjett hva som ligger på bordet. Det ligger en rød pakke til meg! Pappa kommer inn med en kopp melk. Jeg strekker meg mot pakken og kjenner på den. Den ganske rett, og har egentlig ikke noen form. Men når jeg trykker på den, så ser jeg at papiret har blitt ødelagt. Jeg pakker opp, jeg, og ser at det en pepperkakeform, formet som en fisk. Denne vet jeg akkurat hvordan skal brukes. Skal vi bake pepperkaker i kveld? Spør jeg. Nei, sier pappa. Vi skal lage bittesmå pizzaer, som formet som små fisk. Jeg kikker bort på mamma, som bare smiler litt bak avisen. Jeg kikker på pappa igjen. Han helt alvorlig i ansiktet. Helt alvorlig. Men så får han det skøyere ansiktet som jeg vet at han bare tuller. Jo da, vi skal bake pepperkaker. Vi gjør oss klare og tar bussen til barnehagen. Dagen går fort, og vips, så jeg hjemme igjen. Mamma har laget pepperkakedeien ferdig allerede, og jeg gleder meg sånn til vi skal sette i gang. Først middag, sier pappa. Vi spiser fiskegrateng. Etter middag finner jeg fram forkle mitt. Det grønt og har mønster som ser ut som en fisk foran. Først vasker vi bordet. Så vasker vi potene. Pappa finner fram litt mel og flere pepperkakeformer, og mamma kommer med brett. Pappa kjevlesjef. Jeg skal være pepperkakeformsjef, og mamma stekesjef. Vi setter i gang. Pappa veldig god på kjevle. Pepperkakedeien blir flat, og jeg setter i gang med å trykke ut forskjellige pepperkaker. To fisker, en pepperkakemann og en pepperkakedame, en flosshatt og et juletre. Fullt, roper jeg. Mamma henter brettet, som nå fullt av ustekte pepperkaker, og gir meg et nytt brett. Pappa kjevler og trykker ut, og mamma steker. Det lukter så godt. Det lukter så jul! Når det begynner å bli litt mindre deig igjen, sier mamma at vi skal spare en bit til henne. Hun vil nemlig lage et stort hjerte, nesten like stort som hele brettet. Jeg hjelper henne med å skjære ut pepperkakehjertet. Det blir veldig fint. Så heldig den den som får en så stor pepperkake, da, sier jeg. Den skal ikke spises. Den skal henge i vinduet på kjøkkenet, som pynt. Men hvordan skal vi henge opp denne, da? Lurer jeg på. Vi lager et lite hull helt øverst her oppe, sier mamma og peker helt øverst på hjertet. Så bruker vi litt bånd for å henge det opp når den stekt og kjølt seg ned. Kan jeg lage en jeg også? Jeg får litt deig, og pappa kjevler ut for meg. Jeg begynner å skjære i deien. Litt bortover, litt nedover, litt oppover. Hva lager du? Jeg lager en stor fisk til å ha i vinduet. En torsk. En juletorsk. Mamma og pappa ler litt. Men de hjelper meg med å lage et hull i fisken, slik at vi får hengt den opp. Sier pappa. Det lukter så deilig stekt fisk her.
Jeg ler litt. Det lukter jo ikke fisk av en pepperkakefisk. Til slutt hele kjøkkenet dekket av pepperkaker som skal bli kalde før vi rydder dem ned i kakebokser. Hjertet og fisken ligger i vinduskarmen, og mamma har blandet sammen til pepperkakemaling. Melis! Etter en liten stund kjenner jeg på juletorskpepperkaken min. Den kald nå. Mamma og jeg dekker hele fisken med melis, lager øyne med nonstop, og helt til slutt tar mamma et sløyfebånd gjennom den ene finnen. Hvor skal den henge? Jeg peker på vinduet, og mamma henger den opp. Så fin den ble, sier mamma og pappa. Kjempefin! Jeg veldig fornøyd med fisken. Min helt egen juletorskpepperkakefisk. Det leggetid nå, hvisker pappa. Det leggetid nå, hvisker mamma. Natta da, mumler jeg. Jeg lukker øynene og vet at i morgen det en dag nærmere jul. Nå det endelig blitt desember, og kveldene mørkere enn før. Fra 1 til 24 teller vi ned, og gleder oss sammen til det som skal skje.